Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Jeg håper du har en fantastisk mandag. Mitt navn Nordavind, og I dag så skal vi spille Call of Duty Advanced Warfare, som jeg da kjøpt I helga. Har spilt nå I rundt 2 timer. Har ikke hatt tid rett og slett å spille I helga, men jeg har tid I dag, så det bra. Oi, her kom det sola. Så jeg har fått tak I den klassen her som heter ASM1 Sweeper med foregrip, stock og lasersight. Det har blitt min favorittklass, rett og slett. Jeg har fått teke på det med strafing og sånn. Det har jeg fått teke på. For å håpe I alle fall. Jeg har det, vi sier det. I alle fall da. Så jeg synes det her et utrolig kult spill, rett og slett. Hvis jeg bare får han der, nei, får jeg ikke. Der sånn, så får vi han der, sånn. Og så må vi komme oss videre, vet du. Ok, skal vi se, der så han. Det har tatt egentlig en ganske lang stund for meg å skjønne litt på hvordan spillet går. For at det her med strafing og sånn, for min del så det her helt nytt for meg. Jeg ikke vant til hoppinga, så det blir veldig vanskelig, I hvert fall når jeg spiller med sniper class, så det veldig vanskelig. Men det noe jeg kommer inn, skal vi se, eller jeg kommer over, eller blir bedre på. Hvor shit, her kom det mange folk, så fikk jeg akkurat ikke bytte av til han andre fyren her kom. Men jeg fikk I alle fall en turret da, en turret, så det bra. Det jeg fornøyd over. Skal vi se da, 2, 3, 4, 5. Det bra. Så, å herregud som sola kommer. Åh, steike! Nå ser jeg jo ingenting, jeg. Nå jeg blind. Nå jeg helt blind. Ok, jeg skal kjøre nå. Vi får komme oss videre nedover hit, så vi skal ta hans fyren som står der. Denne radaren her utrolig kjekk å ha. I alle fall på Advanced Warfare her nå. Så har jeg også funnet at du kan gjøre noen andre ting også, for eksempel sånn her, for eksempel. At du kan strafe til venstre og sånn. Det jeg har funnet som var ganske kjekt. Kan jeg også gjøre sånn her også. Vet du, nå fikk jeg til. Sånn. Det også får jeg bruk for. Men det som jeg fortsatt trenger litt hjelp med da, egentlig å forklare det mappene her, egentlig. Selvfølgelig så oppfattet jeg han der bra nok. Men jeg kan ikke mappene helt. Det kan jeg ikke. Jeg sliter litt med å forstå mappene. De sånn noenlunde helt grei I hjernen min. Jeg har ikke spilt alle mappene. Dette en av mappene. Dette for det første mappet spilt. Selvfølgelig. Oi, shit, jeg har ikke noe. Nei, shit, selvfølgelig. Å, selvfølgelig, jeg har ikke noen pistol eller sånt. Jeg har 3 sånne items på sweeperen min. På ASM1 min. Så derfor kan ikke jeg bruke den. Ok, skal vi se. Kan jeg få ta det? Takk. Få ta det av. Nei, hvor død jeg fra? Jeg død. Så det fra, ok. Jeg vet ikke helt, men det veldig mye, egentlig skulle du si veldig mye kaos, men det det jo ikke. Det jo veldig mye, du må være ganske, når du spiller spill her, så må du først og fremst være ganske oversiktlig. Du ikke oversiktlig, så går det her ikke bra. Du får ikke til å spille spillet helt riktig, og du ender opp med å bare dør egentlig. Rett og slett, hvis du ikke oversiktlig og ikke klarer å, oi sånn, nå fikk jeg noe sånn et eller annet HUD. HUD rebooting, ok. Jaha. Nå skjønner jeg ikke helt, ok. Det en på laget mitt, eller? Jeg får noe opp, det. Vi tok den I alle fall, da. Det bra. Få ta den her også. Nei, det fikk ikke jeg. Da jeg tok meg I stedet for. Og, men den turreten her, som egentlig, den kan jeg bruke. Men jeg vil ikke bruke den, siden at den forferdelig dårlig. Jeg orker ikke å stå og bruke den manuelt, sånn. Det orker ikke jeg. Det orker jeg, slett ikke. Men om vi får... Oi, jeg tenkte vel kjørt noe. What? Ikke jeg som taktikon kjørte nå. Åh. Fikk jeg et eller annet noe sånt. Oi, shit, nei. Åh, så kom vi ikke inn for at det var et eller annet I veien. Åh. Ok, vi må se på den litt nøyere. Vi ser på den litt nøyere. Kommer det ikke komme oss... Ja, det var et eller annet her som blokket fra. For meg. Det ikke meningen. Ok, men altså, vi får bare roll on. Roll the dice, skal du se. Nå kommer det en liten fyr her. 2 stykker også. Kom igjen da. Kom igjen da. Ok, de døde tydeligvis da. Ok. Nei, de kom tilbake. De kom tilbake og tok en. Med en gang de begynte å skyte, så hørte jeg. Da var det ingen nei. Eller, jeg føler at de bare skyter litt I vildens sky her også. Men det litt...
Altså, når det kommer til Call of Duty og sånn, så føler jeg at det var litt vanskelig å legge en liten kommentar over det, siden at jeg ikke så vant til å spille Call of Duty, eller vant og vant. Jeg spiller jo en del Call of Duty egentlig, for jeg hørte ikke noen iPhone her, nei, men jeg fikk ikke det. Men jeg spiller ikke så veldig mye, eller tror ikke jeg recordet Call of Duty før egentlig, det tror jeg ikke. Så, eller sånn. Så det er litt nytt for meg det her da, egentlig. Så hvis jeg blir litt stille, så vet jeg ikke hvorfor. Vi kan hoppe opp her også, faktisk. Da får vi sikkert veldig mye oversikt, men da får vi sikkert veldig mye oppmerksomhet også. Nå kjenner jeg garantert den der, da. Skal du akkurat si det? Får vi en der, eller? Der fikk vi en, herlig. Får vi ta den der, kovarten av. Assist, ok. Da fikk jeg assist på den. Det er bra for Sonic, eller? Og den får vi til å ta. Nei, nei, nei. Nei, nei, please, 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 please. Ok, vi fikk radar, og så har vi fått en ting til her nå. Vi må trykke på 4 for å få den. Da fikk vi ta den. Ok. Kom igjen, please ta den. Ja, vi tok en. Yes, ok, trykke 4, hva skjer nå? Hva skjer? What? Kom igjen da, vær snill, kan jeg bare få ta han? Vær snill da, så seriøst, det er jo først på skiten. Da skal jeg få lov til å ta han. Åh, ok, kom igjen nå, vi kan ikke ta opp dere her. Vi kan ikke ta opp her, vi ligger på 97 poeng. Ok, vi vinner her altså, garantert. Så får vi siste kille, please. Får vi siste kille, det fikk jeg. Men uansett, yes, vi vant, det var utrolig kult. Advanced Warfare er et kongespill, rett og slett. Og han der, skjer det, han der kan jeg med sniper, tror jeg. Hvis det er en sniper da. Ja, skit noe det. Uansett, det her var egentlig utrolig artig. En veldig kjapp og enkel match. Hva var kolden vår egentlig? Det er jeg mer synd på. 22-12. Vi kom på førsteplass på laget mitt. Og jeg fortsetter level 22, tror jeg. Nå kom jeg level 23. Ok, det er bra. Det er kult. Og så fikk jeg også supply drop, så det kan vi også ta. Sjekk det her da. Ja, jeg har tatt det før, så jeg vet hva det er. Vi får i alle fall noen andre ting her som jeg... Som andre kult også, karakteren min her også. Den er stille, den liker jeg. Så jeg må si tusen hjertelig takk for dere så på episoden her av Call of Duty Advanced Warfare. Hvis dere vil ha mer, så må dere være sikre på å klikke igjen en tommel opp. Dere får ha en fantastisk mandag. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å så på videoen min. Synes det er utrolig artig at du vil se altså, på videoene mine. Det er stort og temmelig for. Så du får ha en fantastisk dag igjen. Så får du kommentere, så får du abonner. Slags vi må ha med en splitt ny video med Swarm Tirsdag, mitt av Norvind. Ha det bra. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. They wanna see me slow down, but I never done. So I'ma hit you with the